I dag skal vi få bort rusten en gang til. Vi har gjort det tidligere, pusset det bort, men i mellomtiden har det regnet og kommet fukt inn, og da kommer rusten tilbake. Derfor er det veldig viktig å huske at etter man har fått bort rusten, ta og påføre antirustbehandling, maling. Det er veldig viktig. Så nå endelig kan vi starte om igjen. For å få bort rust trenger du stålbørste eller noe å skrape, slipe med. Vi bruker stålbørste til skrumaskin, da slipper du å bruke så mye krefter. Og arbeidet går fortere. Så gjør vi klar for å male antirustprimer på. Få alt støvet bort. Så vask godt overflaten og la det tørke. Vi bruker aceton for god vask og få bort eventuell fett som er igjen. Og da er det viktig å bruke hansker og maske. Påføring av antirustprimer maling må det være minst 8 grader ute. Primeren påfører vi bare der hvor rusten er. Da er vi kommet til dag 2. Så da er det tid for å ta og male som hvitmaling for å beskytte ekstra godt, så jeg gleder meg til vi er ferdig. Vi bruker Hammerite, maling for metall og rust. Ta-da! Supert! Bling, bling!